Men jeg kan jo legge til at takker for dere som har kommet med innspill og teorier, og dere gjør det absolutt for å komme på Språkteigen Krus for det, så det kommer I posten snart. Og mens vi har snakket om lapskaus, Sylfest Lomheim, så har vi fått besøk I studio. Velkommen, Toril Oppsal. Takk skal du ha. Du språkforsker ved Universitetet I Oslo, og skal være med og svare på lytterspørsmål I dag. Hva forsker du på, Toril? Du, jeg tilsatt på det som heter Institutt for lingvistiske og nordiske studier. Der det særlig norsk som andre språk jeg har ansvaret for å drive med. Det jeg interessert å forske på og har gjort en del av, det språkbruk blant ungdommer I flerspråklige bymiljøer. Og så har jeg også en bakgrunn som en av lytterne deres kjenner godt, som Tor-Erik Gjenstad. Jeg har jobbet I norsk ordbok. Så hvis jeg skal si dette veldig kort, så jeg opptatt av talespråksvariasjon. Ja, norsk ordbok, der finner vi jo både dialektord og nynorske ord. Det gjør vi. Det var litt om deg, og mens du har fortalt litt om deg selv, Toril, så har jeg funnet fra første spørsmål. Jeg tenkte jeg skulle la det gå til deg. Det greit? Ja, det. Vi skal ta for oss en gjengang og tenke. Det har vi fått spørsmål om før, men det har inntrykk av aldri lei av å diskutere akkurat dette her. Nå det Elisabeth Høie.